Hei! Nå skal du få en liten innføring i hva forskningsetikk, og hvorfor trenger vi den. Spørsmålet hvorfor trenger vi forskningsetikk høres kanskje litt rart ut, men vi har hatt forskning i tidligere tider hvor vi ikke har hatt så mye fokus på forskningsetikk. Så jeg tenker det trenger en begrunnelse, og den begrunnelsen vil kaste lys over hva forskningsetikken er. Men aller først må vi se litt på dette ordet forskningsetikk. Hva det vi mener med det? Hva betyr det? Det kan nemlig bety forskjellige ting, og forskjellige mennesker får ulike innfall i hodet når vi sier ordet forskningsetikk. Noen begynner å tenke på beskyttelsen av deltakerne i forskning. Det en viktig del av forskningsetikken. Andre vil kanskje tenke på diskusjonen om hva det vi bør forske på eller ikke forske på. Altså mye diskusjoner rundt genmodifiserte organismer, genredigering, kloning av mennesker. Sant? Hvilken retning skal samfunnet gå? Hva greit og hva ikke greit å forske på? En del av forskningsetikken, ja. Og at andre vil tenke på at det handler om redelighet og uredelighet, fusk og snusk i forskning. Så utfordringen at faktisk alt dette her forskningsetikk, men det tre helt forskjellige ting. Og særlig nummer én og nummer tre veldig forskjellige. Her snakker vi nærmest om forskningsmoral, og her snakker vi på en måte om ofte dilemmaer rundt hvordan skal vi vekte ulike etiske hensyn. Det jeg skal gjøre nå å snakke om denne delen her, beskyttelsen av deltakerne i forskning. I medisinsk og helsefaglig forskning i særdeleshet så dette et stort tema, og vi har hele det etiske komitésystemet som skal ivareta deltakerne i forskning. Og da det også nærliggende å si to ord, hva mener vi med beskyttelse av deltakerne i forskning? På hvilken måte kan de sies å være beskyttet? Hva det som utgjør beskyttelsen? Lover og regler utgjør en form for beskyttelse. Vi har veldig mange lover som regulerer medisinsk og helsefaglig forskning. Den mest kjente i dag helseforskningsloven, men vi har også mange andre lover enn det. Vi har internasjonale deklarasjoner. Nürnberg var en av de første, 49, så fikk vi Helsinki, Oviedo, og så har det gått slag i slag med deklarasjoner og konvensjoner som dels tatt inn i lovverket vårt, og dels inspirerer forskningsetikken på et globalt nivå. Så har vi komitésystemet. Mest kjent der jo REC, de regionale forskningsetiske komiteer, som da, det finnes 7 av i Norge. Og vi har NSD, Norsk samfunnsvitenskapelig datatjeneste, vi har datatilsynet, og vi har mange andre instanser som på en måte utgjør komiteer eller institusjoner som forskningen vurderes utifra. I REC så har vi da også dette tema med forhåndsgodkjenning. REC skal gi et grønt lys før medisinsk og helsefaglige prosjekter får lov å gå i gang. Og det også med på da å beskytte deltakerne i forskning. Vi har det informerte samtykke som ligger til grunn for så å si all forskning som gjøres i Norge. Og igjen, dette beskytter deltakerne, altså i form av at de kan velge om de vil delta eller ikke delta. Vi har opplæring i forskningsetikk ved alle universiteter og høyskoler. Det som du sitter og holder på med nå, sant? Få inn denne tankegangen tidlig i studiene og gjennom hele løpet frem til man ferdig forsker. For det å høyne refleksjonsnivået rundt hvordan ivaretar vi deltakernes interesser i forskning, blant annet. Så i sum så kan du si at deltakerne har stor grad av beskyttelse gjennom refleksjon, gjennom regulering, gjennom konvensjoner og generell etikkdebatt i samfunnet. Og da det jo nærliggende å spørre, hvorfor trenger deltakerne all denne beskyttelsen? Hva det med forskning og medisinsk og helsefaglig forskning i særdeleshet som gjør at deltakerne trenger beskyttelse? Kunne vi ha klart oss uten? Det tenker jeg å ta deg med på en liten reise gjennom nå. Jeg skal stille spørsmålet. Det fordi forskerne har lavere moralske standarder at vi trenger denne beskyttelsen? Det fordi forskningen kan være farlig? Det på en måte hovedbegrunnelsen for streng regulering, streng beskyttelse? Kan det være fordi at forskningsdeltakeren ikke hovedperson? Skal komme tilbake til hva jeg mener med det? Eller det fordi at solid beskyttelse øker tilliten til forskning? Det på en måte det store anliggende? Jeg kan røpe med en gang at noen av disse svarene mer tilhenger av, kanskje sterkt tilhenger av nummer tre, det som høres muligens rarest ut akkurat nå. Og så har jeg vel en tro på at nummer én ikke så veldig relevant eller riktig.
Men la oss gå gjennom det og se hvor vi ender hen. Forskerne har lavere moralske standarder, høres ut som en litt spesiell påstand, men ikke i historiens lys. Dette bildet er fra overgrepene i konsentrasjonsleirene i Nazi-Tyskland, og man sier jo gjerne at forskningsetikken starter her, eller starter etter at disse overgrepene ble kjent, altså etter 2. verdenskrig. På bildet så ser vi da hypotermiforsøk i Dachau, hvor da innsatte i konsentrasjonsleirene, antageligvis jøder, ble senket i iskaldt vann. Det man ønsket å forske på var jo hvor lenge kunne de overleve der, altså hvor lavt kunne kroppstemperaturen synke, og det likevel ville være mulig å gjenopplive dem. Hva slags metoder for gjenoppliving ville være effektive? Kunne man for eksempel helle kokende vann over dem, ville det virke? Alt dette ble da disse forsøkspersonene utsatt for. De led forferdelig, de døde til slutt, og dette har gått inn som det mørke kapitlet i forskningens historie. Det finnes mange andre eksempler etter 2. verdenskrig, så det tok ikke slutt med 2. verdenskrig, men dette var de mest grelle og de som gjorde at man da etter 2. verdenskrig får disse konvensjonene om forskningsetikk og hvordan man skal behandle deltakere i medisinsk forskning. Så mange grusomme overtramp i den medisinske forskningens historie, som kan gi på en måte en viss legitimitet til denne påstanden at har forskere lavere moralske standarder. Men lærdommen er neppe den, fordi at disse forskerne var jo på en måte barn av sin tid, eller barn av sitt system. De var nazister, de var gode nazister som andre nazister, og jøder og andre var utdefinert fra denne menneskeheten. Så det er klart at det er mulig å tenke seg overgrep skjer i forskningens navn, men det er også mulig å tenke seg at overgrep skjer i andre, mange andre praksisers navn. Det var ikke noe spesielt med at disse var forskere. De var neppe hverken verre eller bedre enn den jevne tyske nazist. Så lærdommen er neppe at forskerne har lavere moralske standarder, men likevel så er det mye å lære fra det som skjedde under 2. verdenskrig. Kanskje den viktigste lærdommen er at deltakerne i forskning de kan bli brukt og offret på samfunnets alter. Det å bedrive ondskap kan lede til gode ting, og man kan altså gjøre gode ting for samfunnet, men hvor middelet kan sies å være ondt, eller uetisk, eller umoralsk. Så dette her med middel og mål kommer inn allerede i disse eksemplene, og vi skal ta med oss det videre. Helsinki-deklarasjonen tok fatt i det her, og i en av de første formuleringene så sier de at interessene og the well-being of the human subject alltid må være viktigere enn interessene til samfunnet og vitenskapen. Så vi kan ikke ofre enkeltindivider på samfunnets alter. Enkeltindividets interesse kan ikke settes til side for samfunnets og forskningsinteresser. Igjen så har dette å gjøre med mål-middeltankegangen, det å gjøre mennesker til rene midler. Så la oss holde fast på det. Andre påstand er at forskning kan være farlig, at det er hovedbegrunnelsen for streng regulering, særlig av medisinsk og helsefaglig forskning. Og det er nok mye i det. Her er et bilde for eksempel fra et par år tilbake, i det som ble kalt hjernebiopsiprosjektet ved Oslo Universitetssykehus. 112 pasienter kan ha risikert livet, sier TV2. Det var nok litt overdrevet, og TV2 fikk seg også en smekk i dekningen av det prosjektet. Men likevel, dette var et risikofylt prosjekt, og Statens helsetilsyn var inn og så. Og åpenbart så er det bevis på at forskning kan være farlig, det kan være risikofylt å delta i visse forskningsprosjekter. Så det kan innebære risiko for fysisk skade. Det er et viktig argument for at vi har en ekstra beskyttelse av deltakerne. Vi kan også snakke om en hel del andre ting som ikke er fysisk skade, nemlig ubehag. Ulempe, det kan bli stigma for enkeltpersoner eller grupper i samfunnet. Integritetsbrudd er populært å snakke om. Og flere andre ting som kan være en belastning ved å delta i forskningssammenheng. Det er en viktig grunn for å reflektere rundt beskyttelsen til deltakere i forskning, og også ha lovfestede rettigheter for beskyttelse og komitévurderinger. Nettopp dette her er skade- og risikopotensialet. Men så er det en viktig innvending, og det er jo at medisinsk behandling kan jo også innebære risiko. Og det er slik at
medisinsk behandling mye mindre regulert enn medisinsk forskning. Det ikke de samme strenge kravene til for eksempel skriftlig samtykke og forhåndsgodkjenning og så videre. Så hvorfor det slik at forskningsdeltagere trenger på en måte mer beskyttelse enn pasienter som ikke deltar i forskning, men som for eksempel skal opereres en operasjon som kan innebære betydelig risiko? Og det da vi kommer til dette her med deltakeren og at de ikke er hovedpersoner. I medisinsk behandling så det pasientens ve og vel som målet. Legen og helsepersonell generelt skal utelukkende ha pasientens ve og vel for øye. Det målet og grunnen til at man det. Sånn det ikke i forskning. I medisinsk forskning så kunnskap målet. Generaliserbar kunnskap, eller kunnskap på en eller annen måte, målet i all forskning. Og sånn sett så forskningsdeltakerne et middel. Man kommer ikke vekk fra det at forskningsdeltakerne et middel i forskning. De ikke de viktigste på en måte. De selvfølgelig de viktige fordi at man trenger dem for å innhente data for å kunne få gjort forskningen. Men det man skal frem til ikke å behandle deltakerne og gjøre dem friskere som man skal i behandling, men det å generere denne kunnskapen som kanskje skal komme senere generasjoner av pasienter til gode som nye behandlingstilbud. Så forskningsdeltakerne, de midler i forskningssammenheng. Det betyr at de blir bedt om å ta risiko eller utholde et eller annet ubehag eller ulempe uten kanskje å få noe gevinst. I all behandling så det jo utsiktene til gevinst for den enkelte pasienten som det som rettferdiggjør en eventuell risiko. Forskning, så blir man bedt om å ta den risikoen kanskje uten utsikter til noe gevinst. Det altså det jeg mener med at deltakeren ikke hovedperson i forskning. Og nettopp fordi at deltakeren ikke hovedperson, så kan man tenke at det gjør forskningsdeltakeren sårbar. Man trenger da forskningsetikken som en slags ekstra beskyttelse. Her må vi reflektere, her må vi tenke rundt, deltakernes interesser, sikkerheten, rettighetene, de ivaretatt? Har vi brukt deltakeren for mye som middel? Eller har vi også tenkt nok på deltakeren som hovedperson? Dette mulig å formulere mer elegant, hvis man vil. Dette en gammel filosof. Mange kjenner den fra X-Fil, hvis dere har tatt det. Det Immanuel Kant, og han hadde dette kategoriske imperativet. Og han sa da at moral, det handler om alltid å behandle andre mennesker, ikke utelukkende som rene midler, men også som formål i seg selv. Og det avgjørende uttrykket her dette i rene midler. Hvis man behandler noen som rene midler, så gjør man noe forferdelig galt. Å behandle noen som slaver, for eksempel, å behandle dem som rene midler. Og sånn sett kan man liksom omformulere da forskningsetikkens mål og mening med Kant sin ord. Det å sikre at deltakerne behandles som formål i seg selv, og ikke som rene midler. At vi har deres ve og vel som forskningsdeltakere også for øye, selv om de egentlig midler for å skaffe kunnskap. Det kanskje en av de sterkeste begrunnelsene for hvorfor vi trenger forskningsetikk, og hvorfor vi trenger forskningsetisk refleksjon inn i alle prosjekter som har å gjøre med forskning på mennesker. Så finnes det en annen begrunnelse som på en måte av en helt annen karakter. Og det verdt å ta med den også. God beskyttelse, god regulering øker tilliten til forskning. Der det noen interessante mekanismer. Det som tilfellet at det å ha streng regulering egentlig en form for mistillit til forskerne. Man sier vi kan ikke stole helt og fullt på dere, vi kan ikke la dere få ta dere av dette selv. Dere må søke til etisk kommitté. En kommitté må vurdere om dere har tatt godt nok vare på etikken. Så det en form for mistillit som uttrykkes her til forskersamfunnet. Det som viktig å få med seg at den mistilliten jo ikke personlig. Den institusjonalisert. Det rettet mot hele forskersamfunnet som sådan. At vi ønsker å se dere i kortene. Så ikke ta det personlig. Vi ønsker å se alle i kortene. Det ikke unntak for noen som helst. Og teorien rundt tillit at tillit kan oppstå gjennom institusjonalisert mistillit. Så lovverket, reguleringen, de strenge reglene, forhåndsgodkjenningen uttrykker en form for mistillit. Men effekten av det at tilliten til forskningen øker, fordi at folk da kan slappe av og tenke at
Her det noen som kontrollerer. Her noen som ser forskningen og forskerne i kortene. Og det gjør at vi kan stole enda mer på forskningen. Og det betyr også at vi et samfunn som forsker mye, og hvor vi ønsker å involvere flere og flere i forskning for hvert år som går, så kan vi faktisk regne med at vi kan få høy deltakelse gjennom streng regulering. Det bidrar til tillit, og det bidrar også til god beskyttelse, som kan forskere tenke, og som kan deltakere i forskning tenke. Så oppsummert, forskningsetikk har minst tre ulike grener. Man bruker ordet forskningsetikk om alle disse tre tingene, enten det handler om juks og uredelighet, eller om det handler om beskyttelse. Men for meg det er veldig forskjellige ting, så vit alltid hva du snakker om når du snakker om forskningsetikk. Den kanskje viktigste greinen som vi har snakket om her, det handler om beskyttelse av deltakerne i forskning. Det står veldig mye på spill, ikke minst for folk der ute i samfunnet, og hva man da blir invitert inn i, og hva man eventuelt må gå gjennom. Forskningsdeltakere har argumentert for, de trenger et ekstra lag av beskyttelse, nettopp fordi de midler for å hente ut kunnskap. Det vi som da tenker gjennom forskningsetikk, og det som du må tenke gjennom når du har prosjekter som omhandler forskning på mennesker, har jeg beskyttet de godt nok? Har jeg tenkt nok på dem? De er viktige for å hente ut kunnskap, men har jeg også på en måte tenkt på deres interesse, uavhengig av mine interesser, forskersamfunnet og samfunnets interesser. Er de også behandlet som en slags formål i seg selv. Så forskningsetikken skal forsikre forskere, deltakere og samfunnet om at deltakerne ikke brukes kun som midler, men også som hovedperson. Det er målet og meningen med forskningsetikken.